Lager du så mange Er du streng? Lag et fjes da. Få se på strengt fjes. Pappa, få se. Hun er streng. Få se, hun er streng. Få se på et strengt fjes. Syns du det? Syns du det? Oi sann. Få se, du er streng. Få se, hun er streng. Hun sier bø.